det lett å være en miljøvennlig forelder? Den største utfordringen med det det at hvis du allerede sover dårlig, du spiser dårlig, det små tyranner som på en måte bestemmer ting og kjører på og driter i hva din intensjon så det ganske overveldende å bare komme på alle de tingene som du hadde lyst til å gjøre, som når du bare hadde ungen inn i magen. Det lett hvis du tar noen grunnleggende valg og har på en måte et oppsett som du kan være miljøvennlig innenfor. Altså jeg litt heldig fordi at jeg bor ganske sentrumsnært, så jeg kan sykle eller ta kollektivtransport og sånn. Men det nok ikke lett for alle sammen. Men en ting som har hjulpet det å ikke se på det som en sånn kjempegigantisk oppgave, selv om det føles sånn ut. Men å ta for eksempel et rom av gangen, det har vi testet. Så vi begynner på badet. Ok, hvilke ting kan vi gjøre på badet som gjør det litt mer miljøvennlig? Fordi alle de andre tingene som kanskje ikke miljøvennlige, de ofte litt lettere tilgjengelig. Så jeg mener jo at det en ganske viktig oppgave for et parti i vår tid da, å sørge for at det blir lettere å velge miljøvennlig.